og velkommen til en ny video her på Timeout. Vi er her da med Julia, Emma, Tuva, Sunniva, Anna, Tina, Cecilie, Bea, Hedda, Kristine, Lene, Birgitte, Nicolea, Ine, Caroline, Mari, Caroline. Og har vi det bra i dag, folkens? Ja! Så vi er på Nordic Greens arrangement nå, og til og med dansker. Og hva har du syntes vært morsomst i dag, Tina? Det som har vært morsomst i dag har vært å se alle youtuberne som nettverk igjen, og hilse på alle danskene som også er i dag, siden vi også er med danske youtubere på arrangementet. Ja, og Ine, hva syns du om å snakke med dansker? Er det vanskelig? Jeg har ikke snakket med noen danske. Har du det, nei? Nicolea, hvem syns du er kjekkest her i dag? Er det noen av danskene kanskje, eller er det bare jenter der? Jeg har egentlig ikke sett så veldig på folk. Lene, har du dummet deg ut i dag? Dummet meg aldri ut. Det er bra det. Mari, gleder du deg til taco, eller? Ja, veldig. Hvem her liker taco? Ja! Og etterpå så skal vi til og med se førpremiere av The Maze Runner! Og vet du hva? Det er egentlig for de som er under 18. Noen av oss her er 18 pluss, men vi drar fortsatt på kinoen, eller hva? For hvem gleder seg til å se Dylan O'Brien på kinoen? Vi har i hvert fall strålende hyggelig her på Nordic-arrangementet med Maze, ikke Maze Runner-folka, men Maze-danskene. Men vi håper at dere liker denne, litt denne hilsenen her fra oss i dag, og sånn at dere får se litt flere av jentene oss samlet. Husk å gi denne videoen her en thumbs up om dere synes det var koselig, og gjerne kommenter under om hva dere synes. Og fortsett å se på kanalen vår, og ikke glem å abonner! Og følg oss på Instagram! Ha det bra! Ha det! Så kan vi begynne med å si navnet der. Julia. Ja, men det blir kjedelig da. Hva? Hallo alle sammen! Oi, hallo alle sammen, og velkommen til en... Nei, hva? Hallo alle sammen! Du må vente på versen! 1, 2, 3! Jeg sier versen nå. Hedda, Kristine, Birgit. Fortsett! Lene! Men du burde si det ikke litt. Nei, vi tar det igjen. Hysj! Og hva har du syntes vært best i dag, Tuva? Hva? Cola? Nei, ikke deg. Okay. Vi har i hvert fall... Ja. Var det?